er godt. Det er Klabbevarp. Her er det Klabbevarp ut fra start. Og vi ser tydelig her da en intervjustad som ødelegger denne duellen. Og Ola Edland som da så vidt kommer seg videre her nå. Men her var det knuffing ut fra start i denne omgang i Vikås for damer. Kommer de nå ut av bortere svingen, og vi ser Hilde Treland nå, som har føringen og har bilen sin. Kommer de ned mot målsvingen, Toril Bauge ligger på annenplass, men det er Hilde Treland som har så er det litt Klabbevarp inn i svingen. Men vi ser Toril Bauge kommer foran, Evige Vetland som ligger på tredjeplass. Og så ser vi Mona Edland og på fart igjen etter det Klabbevarp ut fra starten. Mona Edland nå jager nå etter nummer 302 Evig Vetland som ligger på tredjeplass. Men fremme så er det Hilde Treland fra NRK Kvinesdal som har føringen, har ledelsen. Toril Bauge ligger på annenplass for Kvinesdal. Kommer det her nå, så er det 2 runder vel igjen av denne omgangen. Og fortsatt er det Hilde Treland som har føringen, men så kommer Toril Bauge. Ligger nå bak Toril Bauge nå. Nå skal dette bety at Toril Bauge skal klare dette nå i slutten. Vi ser også Mona Edland nå jager inn på meter, men det knakker litt for langt. Det klarer nå dette igjen. Men fremme så er det Hilde Treland som har føringen, kjører på NRK Kvinesdal. Har føringen nå i annen omgang. Skal ned gjennom målsvingen, opp målbakken. Så stopper det litt opp for Hilde Treland. Det stopper helt opp, og det betyr at det kommer! Det kommer! Så klarer den uforstått. Går inn og tar seg og får 10 poeng. Rettferdighetens seier.